Da vi klare til å gå et skritt videre, og nå det på tide at dere skal begynne å velge tema dere skal skrive om. Det gjør vi på den måten at hver av dere får to lapper. På de to lappene så skal vi skrive mulige tema det, som du vil skrive om. Neste lapp. Ny utvikling av ny teknologi. Utvikling av ny teknologi, den har vi ikke. Da skriver vi den. Da har vi fått mange gode forslag til temaet det går inn å skrive om. Dere skal nå velge ett av temaene å skrive om. På arket som dere får skal dere skrive temaet, og dere skal også skrive gode arbeidsspørsmål. De spørsmålene skal jeg godkjenne før dere kan gå videre og begynne på avsnittsskjemaet. Da er du ferdig. Ja. Utvikling av ny teknologi. Ja. Hva tenker du da? Ny teknologi i... Ja, innom bærekraftig utvikling. Ja. Kan teknologien redusere CO2-utslippet enda mer? Her tror jeg du må omformulere spørsmålet litt. Ja. For her kan du svare ja eller nei. Ja, bruke korreleis da. Ja, flott. Når du har spørsmålene dine nedover her nå, står det noe i den rekkefølge du har tenkt å behandle dem i teksten? Nei, planen er å ha hver egentlig teknologi først. Flytte den opp? Ja. Ta den først, ja. Enig. Hva er det vi gjør bra, og hva er det vi gjør dårlig? Det er veldig vitt. Ja. Kan du formulere det litt enklere, tror du? Du er veldig innfløkt. Vi kan også skrive om hvem som gjør det bra. Hva tenker du på da? Nei, FN og andre organisasjoner, ja. Enkeltpersoner, rike land. Yes.